nå. Så skal jeg snakke litt i mellomtiden. Jeg skal ha om skudd og kraftutvikling i skuddet. Kommer ikke til å ha så mye om presisjon, men kommer til å ha mest om kraft og hvordan avvikle skudd på forskjellige måter i spill. Så vi skal starte litt med det, hvor vi snur den på tvers. Det var noe jeg selv brukte når jeg var ung. Hadde ikke så gode forhold der i Kjelsøsalen, så da sto Kjelling senior og holdt det målet, og så skjøt jeg på et åpent mål. Da er vi heldige og har noen keepere som står. Hensikten med det, som er den øvelsen som kommer til å gå her, det handler om å få armen høyt og slippe ballen på topp. Det er sikkert noe folk har vært mye borti og mye fokus på. En grunn til at vi gjør det er jo selvfølgelig for å skyte over en blokk. For eksempel etter en bekk har blitt krysset opp og fått flatene i forsvaret, få armen høyt opp, slippe ballen på det høyeste punkt. Her over kommer jeg til å sette opp to kjegler, en forsvarsspiller, angrepsspilleren står med ballen, spiller til en partner, da skal forsvarsspilleren ta på en av kjeglene. Så skal han avvikle skuddet, han vil ikke ha noe særlig løpefart, men han skal avvikle det skuddet hurtigst mulig, uten at forsvarsspilleren får tatt han eller blokket han. Det vil si at hvis jeg jobber mot den ene kjegla, så spiller jeg, han er nede og tar, og så er det hurtig opp. Det betyr at det er norsk håndball hvor vi pleier å spille her ute cirka, så lærte jeg i Spania, ved at treneren stod bak meg med knyttnevene, at noen ganger så skal vi prøve å spille litt nærmere forsvaret. Så hver gang jeg rygget ut for å ta fart, så slo han meg ryggen. Det vil at gutta skal gjøre, som dere skal følge med på da, det er det når de spiller, så er det ikke tid til å komme seg ut. Det er ikke sånn internasjonal håndball, du kan rygge stille og rolig ut, og så ta rennafart igjen. Så de spiller ballen, får tilbake, hurtig avvikling. Eller om det er fra bakken, eller om de går opp, det er likegyldig, men de skal avvikle skuddet så hurtig som mulig etter de har mottatt ballen. Ok? Det er det vi kommer til å begynne med på begge sider. Deretter vil jeg utstasjonere flere forskjellige øvelser som jeg jobber med. Jeg kjører selvfølgelig bare en og en. Nå er det litt flere her, så jeg kommer til å sette dem opp til forskjellige ting. Og da vil jeg gå gjennom hver enkelt når jeg begynner med det etter hvert. Ok? Må gi de litt tid til å bli varme i skuldra og sånn. Da tenkte jeg at jeg skulle snakke litt om hva som gjør et skudd hardt og hva som gjør det godt. De fleste har sagt til meg hele mitt liv at jeg er et jævlig godt håndledd. Det har jeg også, men det som faktisk gjør at skuddet mitt er så hardt som det er noe som kalles utoverrotasjonen i skulderen. Hvis dere har sett Andreas Torkelsen, ja det er mange andre aspekter selvfølgelig, men hvis dere har sett han når hans skulder vrir seg, så havner den hånda helt nedi her. Det er litt vanskelig noen ganger å få til uten noe hjelp. Så jeg kan vise dere, men hvis jeg gjør det med denne armen, så stopper den der, og nå begynner det ganske vondt i skulderen. Nå er jeg ikke varm, og nå går den her. Den ligger der når jeg skyter. Ikke sant? Når dere ser baseballpitchere, så snurrer den nesten rundt, altså. Det må sånn, derfor får de til de curveballene. Det er helt umulig å få et, altså, du kan få et hardt skudd uten det, men du vil aldri få så hardt skudd som du har fått hvis du har det. Mikkel Hansen, en ekstrem utoverrotasjon. Forskjellen hans kontra en del andre er at han er veldig dyktig til akkurat det vi skal trene på her, er at etter armen er rotert, så går den opp. De fleste som har god utoverrotasjon, baseball pitcher og sånn, de skyter jo her. Ok? Måten å utvikle det på er det sikkert mange som tenker på. Det begynner fra du er helt liten, du er nødt til å kaste veldig mye. Jeg hadde en far som drev med alt mulig sport, så han fant ut at jeg skulle bli håndballspiller før jeg var liten. Så jeg kastet veldig, veldig mye stein. Når de andre lå nede på huk og drakk korona, så hadde jeg en trillebår fylt med stein nede på grusbanen på toppidrettssenteret, og så skjøt jeg. Så gikk jeg ut med trillebåren, ventet steinen inn igjen, så gikk jeg tilbake. Så kjørte jeg igjen. Så kjørte jeg venstre og høyre firte, kjørte jeg underarm, alt mulig med forskjellige typer stein. Det var det jeg hadde. Jeg er litt heldigere nå, har jeg fått sånne små kuler med sand i, så det er det vi skal bruke i dag. Det som skjer inni her da, er at båndene blir strukket. Så når jeg har vært på Rema 1000 og handlet, og jeg har like tunge bæreposer, så sier det klikk på øresiden, så faller den litt ned. Det er ikke farlig, sånn er det for alle skyttere. Den er strukket, derfor får vi ofte vondt når vi begynner den etter sommeren.
Fordi de båndene skal dras ut igjen. Det som også skjer, som veldig spesielt, jeg har vært med på en undersøkelse i Spania en gang, hvor de tar røntgenbilder og MR-bilder og skanner det hele gjennom, og det skjelettet, altså det beinet som sitter herfra til hit, det roterer seg. Så de vrir seg litt grann, bare for å tilpasse den armen, som best mulig kan håndtere det jeg driver med. For jeg var liten til i dag. Det vanskelig å utvikle som 18-åring. Balic. Begynte å spille håndball da han var 17 år. Hans arm var helt rett. Han skjøtt bare sånn her. Han var så usylvanlig eksplosiv her, så fikk han likevel et relativt hardt skudd. Begynner å bli klare? Ja. En mål var der, en mål var der. Så bare for dere kan jo ta skjevene der da. Øvelsen går sånn. Hvis du står og spiller ball til meg. Du er nødt til å touche kjeglen til den siden jeg trekker på. Hvis jeg trekker på her, og ballen går nå, så skal du ned og touche kjeglen der. Så får jeg tilbake, så er det hurtig skuddavvikling. Du kan godt være litt lenger ut, så ser kjeglen litt lenger frem. Mye pusting her, skjønner jeg. Ta den altså litt fremover. Skjønt hva jeg mente. Det handler om at når jeg har vært her, trukket på, høyrebekken min kommer, så skal skuddet kunne gå her. Før han, mest sannsynlig hadde blokket sånn. Eller bare blokket her rett opp. Da hørte du kanskje ikke det. Hensikten er at han ikke skal nå fram i hverken taklinga eller blokken. Det er for eksempel etter vi har kjørt systemene våre, det er greit at du begynner litt langt ute, men når vi er ferdig med systemet og ikke kommet til en god sjanse, så holder vi trykket. Han er nede og toucher, og så kommer vi på. Eller herfra og andre veien. Hensikten for dere er å avvikle skuddet så fort som mulig etter å motta ball. Hvis han når å ta på dere, så må du gjerne ta hardt. Så bytter du bare, du er skjevere, ja. Her. Skal du skyte over. Pass på fingrene. Dere spiller, dere kan bare bytte på begge to. Spiller ballen, avløp, opp på ett steg. Avviklingen av skuddet så høyt som mulig. Få armen opp, skyt gjerne ballen ned. Ja. Det jeg gjerne vil at dere skal gjøre litt her nå, at dere går litt tettere på. I stedet for å ha den lange løpefarten, spiller ballen her, kommer på, og så får vi ballen inn. Det er lettere om å skyte løst, altså. Ok? Høyt opp med armen. Ja, ta så og bytt på og spille ballen til hverandre. Ikke for tett på. Fordelen med det også er at når du møter internasjonale toppspillere, så er det ingen som bare blokker sånn. De fleste gjør etter å blokke sånn, sånn. Så det kan være greit at du lærer med en gang å holde den avstand. Slipper du å brekke nesa så mange ganger som jeg har gjort. Ja, spill ball til meg. Så trykk. Det som er en fordel er at dere sier til spillerne deres, sikkert mange av dere som har yngre spillere, er at de skal variere skuddene. Sånn som i denne øvelsen her, så er det veldig lett at man bruker det samme skuddet hele tiden. Er du god til å skyte her, så blir blokka hele tiden prøve å jobbe den veien. Da var det lurt å trene på å kaste den veien og legge inn armen. Armregulering kan dere sikkert mye om. Ikke det kamera.
Som du sikkert skjønner da, så handler det veldig mye om repetisjoner. Få på masse, masse skudd. Grunnen til at jeg ble god til det, var at jeg gjorde veldig, veldig mye. Jeg var i kjempesalen på nyttårsaften, og stort sett så var jeg sammen med faren min. Holdt på alle dager, hele tiden. Skyte, skyte, skyte. Eneste måten til å bli god til å skyte. Ja, da kan vi bytte side. Kan godt bli stående, så du slipper å gjøre det der. Jeg pleier alltid å kjøre, altså hvis jeg trener det selv og trener det i forbindelse med annen fysisk trening, så legger jeg alltid inn filter og de type skudd jeg bruker da. Altså for eksempel på frikastoppstillingen så har jeg ikke så lang tid, så trener jeg på ett steg opp sånn. Jeg hopper også en del på to bein, så kjører jeg alltid det, så legger jeg inn det. Så kjører jeg for eksempel 5 set med 10 skudd på hver. Ja, da så stell en her, så du har et spillpunkt, spiller du inn, avløp, inn, og så opp på et steg, og så armen over. Hold avstand så du ikke brekker fingrene. Så ser du at det hjelper å hoppe høyt opp. Kommer man godt over. Hold avstand til den stangen, bare. Her. Ja. Sånn da. Ja, så hvis du trekker på her da, så må han touche den. Hvis du trekker på her, så toucher han. Ja, så nå, hvis jeg kjører med han, nå blir det veldig enkelt, for det blir så forutsigbart. Så hvis du er med meg nå, så går jeg her. Nå må du. Så prøv å få flyttet han. Det er mange spillere da som blir bevisst på hvor han er, selv om de følger med på målet. Den at forsvarsspilleren kommer kanskje å hoppe inn i en blokk eller inn i en takling, og man klarer å avvikle kjapt før han når det. Ta på to bein og prøv å skyte på to bein. Så det kom noen gutter som hoppet litt høyere, da skulle de nesten hatt den litt høyere når vi kjørte der i Spania. Da hadde han to stenger som han justerte med en strikk. Og vi hadde en bekk som var 2-4 og hoppet omtrent som han er. Så jeg justerte den oppover. Så han har en ganske god margin. Så det skuddet der nå, Tikken Drobin, så er det et veldig godt eksempel på det jeg ønsker. Han er inne her og trekker på, han er borte og toucher kjegla, blokka eller taklingen når han kommer, og han kaster seg vekk fra. Klarer å få skutt rundt. Skynder seg å få ballen av sted. Veldig lett å skyte når vi har god tid. Høyere nivåer blir, jo dårligere tid får vi alt vi gjør. Ja, vi har noen utfordringer, for vi hadde håpet at det var en betongvegg her. Det er det så ikke, så vi skal bruke den veggen der.
steiner, gråstein i plastikk med sanden inni. Halv kilo, halvannen kilo. Hvis dere har sett vektløftere, når de løfter, så trener de forskjellige deler av det løftet. Nå vet jeg at vi skal trene forskjellige deler av et kast. Det vil si at den som har halv kilo, den skal trene snerten, altså det mange kaller for pisken. Den som går her. Der kaster jeg inn i en hard vegg, så ballen kommer, ballen faller rett ned i hånda på meg. Så kaster jeg, så tar han alltid imot med en hånd. Det er fordi, generelt når vi skyter, så er det en eksplosiv bevegelse. Så skal vi trene eksplosivitet, skal vi være uthvilt. Men en ting som nesten er viktig i vår sport, er å kunne skyte de siste 10 minuttene. Jeg vil kunne skyte drit hardt de første 10, hvis du ikke skyter bra de siste 10. Det er power endurance, vi er nødt til å avvikle den kraften mange ganger i løpet av kampen. Så jeg pleier, nå i hvert fall, når jeg var yngre, så hadde jeg litt mer fokus på hvert skudd. Nå har jeg fått et ganske relativt hardt skudd, så nå skyter jeg alltid sånn. Står jeg sånn, kliner så hardt jeg kan, helt til jeg merker at jeg blir skikkelig sliten. Og så kjører jeg 10. Ok? Her får du ikke muligheten til det, for vi må bruke den veggen her, den plastikken. Så de er nødt til å plukke den opp. Men det handler om den her, snerten der. Halvannen kilo skrua, jeg vil at armen skal være litt rettere. For det er en veldig belastning å dra til her. Så er du ikke vant til det, så skal du være litt forsiktig med våre skulder og ja, hele kastapparatet. Så er det litt mer med rett arm å dra igjennom. Litt mer fokus på den, litt mer Andreas Torkelsen. Ok? Frode Hagen brukte det veldig mye, hadde et veldig bastant skudd sånn. De to øvelsene bort i veggen, eller den øvelsen med de to forskjellige kulene. Skal vi ha mot ett mål. En spiller med denne rundt hofta, 800 grams ball. Ganske mye brukt i norsk håndball å skyte med tungball. Så det har jeg sikkert hørt om. Det er 800 grams håndballstørrelse. Da vil jeg bare at en står og drar i den, så han har motstand. Ballen er litt tyngre. Viktig er at vi gjør det håndballrelatert og prøver folk til å ligne på det vi kan bruke. Derfor vil jeg at de gjør en finte hver gang, eller gjør et typ skudd de bruker mye i kamp. Stasjon 2. Så jeg har vært så heldig at jeg har fått låne noen lilla strikker som nå har blitt borte. Da er det fordi mine er litt ødelagt. Jeg har brukt de ganske mye. Så vi skal bare ha de her. Plyometrisk hopp. Er det noen som vet hva det er? Når man står på en kasse, hopper ned, da trener du oppbremsingen og hoppet i et. Det er den beste måten å trene spenst på, men også en kjempebelastning for knærne dine. Nå skal vi gjøre med armen. Litt vanskelig å få feelingen med en gang. Det vil jeg at dere gjør. Dere holder armen her. Slipper. Og så skyter han fram igjen. Litt vanskelig å få slippet ned, fordi det er veldig lett å bremse her. Slipp så fort du kan. Og bremse igjen. Begynn litt nærme. Til dere begynner å få følelsen. Plyometrisk kastøvelse. Etter det. Stasjon 3. Så er det en som er litt utfordrende. 3 kilos medisinball. Har dessverre gått i veggen nå. Det er rett og slett styrke i skulderen. Du vet at dere kjører sånn her. Da gjør den sånn. Men det er litt avhengig av hva skulderen dere klarer. Ok? Ikke prøv det første kvelden ut på byen, Viken. Så har vi noen øvelser, det var vel klådet litt innom. Hvis skulderen går til helvete, eller blir skadet, så er det ikke så lett å trene videre. Så noen ting jeg har veldig fokus på, det er selvfølgelig skulderstabilitet, pluss kraften mellom skulderbladene. For at hvis dere ser min kropp nå, den er sånn, så roterer skulderen sånn. Men hvis jeg er sånn, så roterer den sånn ut hele tiden. Derfor skulderproblemer. Det er mest vanlige skulderproblemer blant skyttere. Litt avhengig av hvor sterke det er, enten begge to eller én.
Tilbake med skuldrene. Veldig viktig. Så trekker vi. Ok? Sånn er det der oppe. Tilbake med skuldrene, fram med kassa. Og så trekk. Bare kjøre her. Da mellom skulderbladene. Da er vi inne på ganske innviklet område, som er skuldrene. Og da har vi også noen muskler under skulderbladene. Tomla her. Og så trekker vi. Noenlunde rette armer. Og så trekker vi. Kan også ta lilla bånd hvis den er litt tung. Da er vi på 1, 2, 3, 4. Yes. Den her går ikke å ta med de, for de har klister på enda. Men det er bucket of rice, bøtte med ris. Det er noe jeg har tatt fra baseballpitchere, for de blir veldig sterke under armen her. Det tenkte jeg skulle prøve. Da kjører jeg tre serier. Og så jobber jeg med hånda hele veien ned til bånd. Jentene klarte ikke å komme helt ned. Det er jo ikke ærlig det første gangene. Det er veldig tungt. Og så sånn. Og så bare skru sånn. Helt til du går i bånd. Den får vi så ikke kjørt. Men som du skjønner så er det mange deler og mange muligheter som man kan gjøre for å trene armen. Annen øvelse for utover rotasjonen. I det du mottar ballen her, så får du et sprett. Når kroppen går framover, så spretter det. Der pleier jeg å kjøre med hantel, så det her er litt hjemmelagd. Det er litt lettere med hantel. Det er bare sånn. Det skal ikke være så tungt. Det skal bare sprette litt. Ok? Det er ikke så farlig hva han spretter. Jeg pleier å bruke ganske mange flere kilo enn det. Så den skal egentlig bare ligge litt sånn i bånd. Og det her. Det er litt redd for å kjøre med de, for jeg vet ikke hvor gode de båndene er til å tåle det stresset som er på. Men dere kan bare fordele det utover. Nei. Det som er viktig der da, er at den armen går rett ut. Og at det ikke blir for mye sånn her. Det skal bare gå rett ut, og så sånn. Ja, så skal du dra armen din helt fram. Stå. Slipp, og så dra igjen. Ja, den er litt vanskelig i starten. Ja, du kjører bare på, så tar du fem skudd. De der båndene er dere vant til å bruke. Ja, har vi... Her skal du bare trene den pisken. Sånn. Ja, vi spratt i gang. Ok? Den her altså, jeg kan dra helt igjennom. Ja, da konsentrerer vi deg litt mer om å holde deg rett. Dra armen rett igjennom. Ja. Ja, han spør om hva jeg gjør med den andre siden, for at det ikke skal bli helt mismatch, men så lenge vi skyter med den ene siden, så blir det blir feilfordeling, og jeg kaster aldri med venstre. Jeg trener den venstre fysisk, altså styrketrening, alt det der, men jeg kaster aldri med den venstre. Jeg kjører aldri plyometrisk trening med den venstre, da får jeg bare kjempevondt med en gang. Så den kan egentlig ikke brukes til så mye, men den henger på allikevel. Men det jeg jo har lagt mye vekt på er stabiliteten, altså core-muskulaturen og alt det her. Fordi at det er et veldig drag når kroppen vrir seg når du løper den veien, og du vrir deg den veien i kastet. Så det har jeg trent mye. Ja. Altså når jeg var ung så gjorde jeg det mye mer enn jeg gjør nå. Men nå gjør jeg det en gang i uka. Inn mot finalen når sluttspillet kom, så økte jeg det til 2. Jeg gjorde noen av de øvelsene her på kampdag i finalen, om morgenen. Fordi noen av de ligger inne i den der forrutinen jeg har før kamp. Dagen før kamp så kjørte jeg også litt ekstra. Vi skulle gjerne hatt en sånn stor, bløt gymball. Det er også en veldig bra stabilitetsøvelse for skulderen, hvor du lener deg fremover i gymballen.
inn i den og kjører rotasjon her. Det heller gidder jeg dessverre ikke å øve med venstre hånda. For den skal bare ta imot når jeg faller. Dessverre, men det er lurt å trene begge deler altså. Men da jobber jeg mest med den delen her. Ja, bytt. Ja, dere bytter selv, bra. Det som er ganske fett er at du får veldig fort resultater på det. Og sånn som det der, så får du en veldig opplevelse av når neste gang du tar en ball, at du har ekstrem kraft. Føler deg sterkere, selvtillit i skuddet, alle de detaljene der også, som egentlig bare ligger i huet. Det der med strikk og tung ball gjorde veldig mye i Spania. Det man kan gjøre er å kombinere det i håndballtreninga. Det er derfor jeg prøvde å sette sammen i en trening, for som sagt så er jeg... Det er ikke så ofte jeg trener de her til å gjøre det, jeg trener meg selv til å gjøre det her. Og da kjører jeg som regel ikke alt sammen. Det der får jeg ikke gjort så mye alene, men har gjort det litt med han treneren jeg har, som holder strikken, og så skyter jeg bare en vegg. Det er viktig å påpeke, som i hvert fall jeg prøver å få inn i min trening, det er å få trøkk og innsats inn på det, så det ikke blir sånn at man står og... Det gir liksom ikke så mye. Han prøver mange makskast jeg gjør i løpet av en sånn økt. Han fysiske treneren også, som jeg har ansatt, han spørte han det samme. Og jeg har liksom ikke noe grense. For jeg har alltid tenkt sånn at hvis jeg skyter litt mer enn hva alle de andre skyter, så blir jeg litt bedre enn alle de andre som også skyter. Så jeg skyter veldig mye. Skjedde mye mer enn jeg var yngre. For jeg har det litt sånn at hvis du bare gjør det samme som alle andre, så blir du like god som alle andre. Blir du litt mer, så blir du litt bedre enn alle andre. Så jeg har mange, men jeg har lagt opp et program som regel, og da er det ofte 4-5 set med 10 skudd hver. Den lille lette ballen pleier jeg ofte å dra til litt mer på. Men det er ofte lurt å begynne litt lavere med nye hvis dere er unge spillere. De der små kulene, de er i hvert fall de jeg føler er vesentlige for veldig mange, fordi de mangler den snerten der. De kan kjøpes på alphacare.no der de har fått de av. Dere kan se på de ligger her også hvis dere vil. Så vi kjenner på det, eller prøver det for den saks skyld. Ja. Nå spør Masar om jeg trener noen særlig presisjon. Det gjør jeg som en del av håndballtreningen. Det vil si at veldig ofte når håndballtreningen er slutt, så sier han og står igjen og kjører spesialskudd. Det er ikke alltid Ole gidder å stå da, som i dag, så har han en del fridager, da. Sånn er det å være stjerne. Men da, altså rett og slett, da fokuserer jeg på hvor jeg skal skyte, og så bestemmer jeg meg for det, og jobber med presisjon på den måten der. Tidligere når jeg var yngre, og brukte veldig mye tid på skudd, så hang jeg ting oppe i kryssene, og så over tverleggeren, og så satte jeg en sko eller et eller annet ned i hjørnet, og prøvde å skyte på de. Så utover det så jobber jeg ikke så mye mer med presisjon. Men jeg jobber veldig med visualiseringen av hvordan forsvaret er. Så når jeg står alene sånn og skyter, så prøver jeg alltid å se for meg en forsvarsspiller og gjøre det kamplikt. Og så har jeg heldigvis den evnen at jeg ganske lett klarer å overføre det til kamp. Jeg er liksom ikke redd for å prøve noe nytt da, eller gjøre det som jeg har trent på. Ser kanskje ikke sånn ut, men det er ganske slitsomt en del av det her, og det er mye belastning på et område, som er skudd, som er tema, og da ser du mange av de nå begynner å henge litt med huet. Det er litt sånn trening som vi i Spania i hvert fall hadde musikk på noen ganger, hadde litt gass på, vi hadde trener som hyrte og skreik en del også, som fikk fyret det opp.
Som sagt, så det viktig at det her blir med trøkk på, at det ikke bare blir sånn. Ja. Hva sier du? Jeg spør meg om det noe spesielt utover det her, eller som jeg bruker for å utvikle underarmskudd. Altså, jeg har sett på det selv, en sånn slow motion video, hvordan underarmskuddet går, og det er på en måte den samme bevegelsen, bare nede. Altså, du har den samme rotasjonen, utover rotasjonen her nede bare. Så jeg jobber ikke noe særlig ekstra med det, uten at jeg gjør alle disse tingene med underarm. Det vil si at når jeg kaster en lille kula, så skyter jeg alltid underarm. Så når jeg kaster med den der, så skyter jeg alltid underarm. Men strikk på, så skyter jeg underarm. Noe som veldig smart i skuddet og underarmen, er å trekke den høyt ifra. Veldig stor forskjell på om du trekker den herfra, eller om du trekker den herfra. Hvor mye med sving på. Det er noe generelt jeg skal fokusere på mange spillere i forhold til skudd. Få armen langt bak, det vet du jo. Men få den der svingen på. Blir det mye hardere skudd. Ja, nå la jeg merke til Kent Robbins kjørte den. Det som litt viktig med den her, at den skal opp. Ikke hold den der. Hold den ganske høyt oppe her, og så slipp. Ok? Høyt opp, og så slipp. Ikke så mye her, for da får du den. Ok? Mats, spør meg om jeg pleier å legge på vanlig skudd med vanlige baller etter sånn her type trening. Det her pleier å være en av de øktene jeg har, så jeg har alltid skudd, vanlig skudd, senere, noen ganger, noen timer senere. Fordi jeg gjør ofte det her i et treningslokale som ikke er håndballmål eller sånn. Men veldig ofte så legger jeg inn, veldig mange som snakker om det at du mister litt følelse av det her. Det har jeg aldri opplevd. Noen ganger, Så kan man oppleve litt at den vanlige ballen blir veldig lett etter man har gjort det her. Og at det har gått enn man mister litt følelse. Jeg har ikke hatt så veldig stort behov for det, eller følt det. Så det er nok litt individuelt. Jeg pleier å ha noen skudd senere, men det er ofte hvis jeg har det her som morgenøkt, så har jeg skudd igjen klokka tre. Den opprømstingen, altså sprettet her, vi skal gå fra. Du skal slippe den herfra, du kan ikke så veldig stramt med en gang. Så bare slipp den her oppefra, og så fram. Og så fram. Ja, nå trekker du. Så du drar den fram her, spenner opp, og så slipper du. Det du gjør nå er at du drar den. Ja. Så vet vi at det apparatet her betyr veldig mye for skuddet. Så det jeg jobber en del med fysisk, det med vaiere. Du holder en vaier foran, en vaier bak, og så drar. Så da får du trekke, og du får skyve. Så kjører du den. Og i stedet for å utvikle kraft en gang da, så ønsker jeg å utvikle kraft mange ganger. Så jobber jeg. Det er bra for det området her. Og det er ikke så ofte jeg bare har ett skudd i kampene, heldigvis. Så da er det greit å kunne gjøre det flere ganger. Av de tingene som jeg bruker til denne type trening. Noe av det har jeg fra i ung, som jeg egentlig bare prøvde meg frem på. Men en del av det har jeg tatt fra baseball og andre sporter hvor man kaster. Jeg har også snakket litt med Andreas Torkelsen på toppidrettssenteret. Det er en litt annen type kast, men man kan alltid lære noe av de som er best til å kaste. Ja, man spør hvor mye jeg har hentet fra pitchere i baseball. Der har jeg hentet en hel del, faktisk de seneste årene, hvor jeg har blitt mer og mer fokusert på den utoverrotasjonen, og har lært mer om det.
De har jo veldig mange fine treningsøvelser, og veldig mange øvelser kan du bare finne på nettet. Så bare gå inn på YouTube og søk på Pitcher Workout eller et eller annet. Og der kan du finne veldig mye i forhold til hvordan de jobber med å stabilisere skulderen sin og alle sånne ting også. Og min skulder og den utover rotasjonen jeg har, den har jeg blitt mer bevisst på, men jeg har også blitt mye dårligere til for eksempel det med å skyte over et høyt mål på tvers. Det var noe jeg trente veldig mye på når jeg var ung i Kjelsåshallen alene, og jeg har sett videoer av meg selv for 12 år siden da jeg kom til Adam Alion, da hadde jeg en mye høyere arm. Så det der med at man kan en ting, og så bare kan man det resten av livet, det helt feil. Det kan gå til en der som å sykle og svømme, men det en grunn til at det de to sportene de trener mest i, og det det samme med håndball. Skal du skyte bra, så er det nødt til å repetere. Og ikke gidde å bare vedlikeholde det, fordi jeg 32, og jeg elsker å prøve å utvikle meg hele tiden. Jeg ser på noen av de unge gutta som kommer, jeg satt også på Mikkel Hansen, ja, når han kom til Spania, da var han 18-19, og jeg var 28 eller noe sånt, og jeg har vært i den ligaen i veldig mange år. Så på han synes det var dritkult å se en som skjøt helt annerledes, for han har noe helt unikt med skuddet sitt, i tillegg til den avviklingen han har, så holder han ballen sånn. Vet du hva han gjør med den da, slipper han da? Sånn. Så kan spørre Ole, den går sånn, den dupper. Det han, ifølge han selv, utviklet, for når keeperen går riktig, så dupper ballen og går under armen eller under benet. Da begynner det å bli ganske komplisert. Sammen med, vi har en spiller på vårt lag som heter Mads Mensa Larsen. Har et veldig godt stående skudd, som Kristian Berg og Glenn Solbjørn som brukte en del når de spilte. Men han kaster seg fremover, kommer sånn, han stopper og så hopper han liksom fremover uten at han hopper. Det er også noe jeg har trent på. Jeg har ikke fått brukt i kamp enda, men har trent på fordi det fascinerer meg. Det er kult å se hvordan de skyter og hvordan de unge kommer med noe helt nytt. Så den dagen de slutter å utvikle seg, så er det egentlig best å bare finne på noe annet. Jeg har i hvert fall sånn at jeg vil like over ikke skuddet mitt, jeg utvikler det. Kommer det sikkert en dag jeg er for gammel til å henge med de unge skyttere, men det er ikke ennå. Christian, ja. Så var det med Mikkel at han holder bollen. Ja. Hur håller du bollen? Ja. Hur vill du greppa den? Man spør hvordan jeg holder den. Jeg holder den litt på samme måte. Jeg holder aldri ballen inne i hånda sånn. Jeg holder den alltid sånn. Det har jeg alltid gjort. Jeg gjorde det litt fordi jeg synes det følte som jeg fikk en bedre snert og en avvikling i skuddet. Det at Mikkel har klart å legge hånda sånn og rotere den når han skyter, det er noe ganske spesielt. Jeg har alltid hatt ballen sånn, ytterst i hånda, fordi jeg føler at det liksom forlenger armen litt. Fløskudd? Nei, fløskudd. Jeg bare skyt. Ja. Har denne type trening betydning for presisjon med vanlig ball? Ja. Han sier presisjon med vanlig ball. Som sagt tidligere, det var noe jeg brukte ganske mye før. Jeg har ikke brukt det så mye de siste årene. Men det jeg har gjort da, er at jeg har egentlig lagt inn i vanlig skuttrening. Helt alminnelig trening. Hvor jeg har hengt ting opp i hjørnene, nede i hjørnene. Vil jeg skyte i mellomhøret. Folk sier at mellomhøret er dårlig sted å skyte. Ja, det er dårlig sted å skyte når du kommer på gjennombud, men det er ikke det alltid fra avstand. For de fleste målvakter gjør sånn her når de skal ut i hjørnene. Så mellomhøret her kan ofte være greit å skyte. Eller stussende meter foran eller lignende. Men det jeg gjorde da, var at jeg bestemte meg veldig for hvor jeg skulle skyte. Enten så markerte jeg det, eller så bare hadde jeg det i hodet. Og så hadde jeg skuddsituasjoner som var kamplikt. Det vil si med forbevegelse, med filte og alt sånne ting. Så klinte jeg til alt jeg kunne. Problemet med de jeg har sett trene presisjon, så er det veldig mange som plutselig skyter 20% løsere. Så det er viktig å gjøre det kamplikt. Måk den ballen inn, så bommer du, så får du kjøre tid til. Så må du holde på. Men når jeg var yngre, så hadde jeg ikke alltid tilgang på det. Så på handballhall og sånn, så jeg hadde et handballmål utenfor den blokka jeg bodde, utenfor en asfaltbane. Så hadde jeg en far som var glad i å gå på ski også, så jeg brukte ski som lilla skiklister.
Og så skjøt jeg på det målet. Da var det nettet ødelagt, så jeg hang i bare sånn der fiskegarn som han hadde bak. Da sto jeg alene ute i regnet, og da var det mye vanskelig å holde ballen selv om jeg hadde kikklister. Og da følte jeg fikk veldig mye ut av den presisjonen, fordi jeg holdt hardere ballen. Så jeg fokuserte veldig på at jeg skulle, helt til jeg skulle ha grep på ballen. Så alle de tingene som folk sier til deg, ja, men det betyr ikke så mye alt det der. Det med grep på ballen, det begynte jeg å fokusere igjen på de siste årene, fordi jeg følte at jeg hadde mistet det fullstendig. Trente aldri på det mer. Da jeg var liten, så trente jeg på det, så jeg klemte på et eller annet hele tiden. Så det jeg har gjort hjemme nå, er at jeg har tatt en sånn liten basketball som sønnen min fikk til som basketarrangement, og så sitter jeg hjemme og klemmer på den, for den er blitt ganske myk. Så alle de små detaljene, det er det som utgjør forskjell på et sinnssykt godt skudd og et halvgodt skudd. Ja. Han spør om jeg må inn og kjøre presisjonstrening, fordi dette er en sånn tung type trening. Og inn og korrigere, som du sier. Jeg opplever ikke det. Det kan godt hende at noen gjør det. Jeg opplever ikke det i det hele tatt. Men det er også fordi at jeg har jo 4-5 håndballtreninger i uka. Jeg skyter med alminnelig ball. Hvor det så er, til og med på Ole, i en hensiktsmessig å treffe innenfor, hvor jeg på en måte får trent den presisjonen. Så da bruker jeg jo tid på det, i timesvis hver eneste uke. Men det er klart, hvis det her er det eneste du har, og så har du en håndballtrening i uka, kjører du det her 3 ganger i uka, så tror jeg nok du liksom går feil. Men det her er et supplement til alt det andre. Dette er jo bare en liten del av det man skal gjøre. For det viktigste fokuset er å gjøre det man skal bli god på, og det er å skyte med den vanlige ball. Flyr. Jeg kan si en ting i forhold til jenter, damehåndball, så hadde jeg vært litt forsiktig med noen av de her. Jeg hadde ikke kjørt en 3 kilos medisinball på en jente med en gang. Begynn litt lettere, og se hva skuldrene tåler, og bygg det opp. Jeg har bygd opp skulderen min, og muligheten til å gjøre det her i mange år. Det har de, og de har skuldt mange, mange, mange ganger i mange år. Jeg synes at den treningen her, for meg da, er inspirerende og kul, og dødskul. Når jeg liksom oppgraderte det fra å gjøre det en gang i uka, så hadde jeg vært skadet, kom tilbake og følte meg dårlig. Jeg hadde vondt kne, så det var masse ting jeg ikke kunne gjøre. Kjørte det her 2-3 ganger i uka. Ikke det der, det fikk jeg ikke gjort, men alt det andre som er veldig individuelt, kjørte det veldig mye. Hvor Ole så plutselig sier på treningen, faen var det trøkk i armen. Det synes jeg er dritkult, da har jeg lyst til å trene mer. Ja. Vet du, nå hører jeg deg ikke. Hva sa du? Hvor gammel bør du være til å begynne å få sin sted når de er småbarnet? Jeg spør hvor gammel man skal være for å begynne. Jeg begynte med de små med å kaste stein, da var jeg 16. Men jeg kan si at når jeg var 16, så trente jeg 2-3 ganger mer enn jeg gjør i dag nesten. Jeg trente hele tiden. Og kanskje ikke så flink på skolen, men var også der, men var veldig mye trening. Jeg gjorde det fordi jeg hadde lyst, så jeg kastet veldig mye stein, men det er klart du skal være forsiktig med å presse det på en som sier, nei, men jeg begynner å få litt vondt i skulderen og alt sånt. Så kan jeg gjerne begynne tidlig, det er ikke noe galt i det, så når barna, før de fikk PlayStation, så sto de ned på kjernen og kastet stein. Så det er ikke noe grense for det, men jeg hadde ikke begynt med 1,5-kilosballen på en 15-åring. Det hadde jeg ikke gjort. Begynn med 0,5-kilosen, eller bare begynn med stein. For det er ikke alle norske håndballklubber regner med som har alle ressursmuligheter til å bare hente inn det her, eller kjøpe inn det her. Men jeg kan si, når jeg var på hytta da, når jeg var liten, da hadde jeg steiner, men det par meg ut i skaven, så de fant jeg ikke igjen, så det gikk litt tom etter hvert. Men jeg hadde en annen ting også, det har dere sikkert sett, det har blitt mer og mer populært, et dekk, traktordekk. Og da står du med sånn sledgehammer, og det er trening for det apparatet her. Jeg hadde bare sånn jernstang. Det som var veldig bra med det, den spredte jo tilbake. Det er ikke så tung. Så jeg sånn, og så fant jeg ut at det finnes jo mindre jernstenger. Så igjen, den bare driter jeg litt i. Så jeg stod sånn, og den spratt tilbake hele tiden. Det var egentlig bare sånn jeg syntes var kult å prøve. Og så har man sett senere de der sledgehammer-øvelsene, som er mer den der hvor man kan sammenligne med et kast sånn.
styrketrening. Ja. Mats spør om utenom det her, mye der av styrketrening. Dere kan bare gå og streke hvis dere ferdig. Takk til dere forresten. Ja, han spør om styrketrening. Det ganske mye styrketrening i håndball, og det veldig mange som sier at ja, men benkpress og det har ikke så mye å si for kastet. Det vi vet er at de som er best til å kaste, veldig ofte er sterke benkpress. Andreas Torkelsen har ikke blant annet i benk. Han ser ut som meg, sånn, ja, litt større. Men han veier 100 kilo eller noe sånt og er 95. Han har 190 eller noe sånt i maksløft. Jeg har 150. Det er ingen av dere som er i nærheten av. Jo! Nei, Ole er jo ikke det. Han strekte deg, hva vet jeg da? Ja, det er noen som er sterke i det, tror jeg, men det er ikke så mange. Men jeg løftet veldig mye benk yngre. Jeg er sterk i benkpress. Og jeg er også rimelig sterk i skulderpartiet. Ikke så sterk bak i skuldrene, altså skulderbladene. Derfor jobber jeg mye med de røde strikkene. Men jeg trener mye styrke. Det gjør jeg. Men jeg har også kommet opp på et nivå nå som jeg ikke... Altså, jeg tar 150-145 i benken, om jeg så trener benkpress en gang i uka. Men når jeg var yngre, og jeg kom på min første junior 18-landslagssamling, da var jeg 15 år. Da hadde jeg aldri trent styrke. Skulle vi teste i Leto-hallen? Da var jeg, tror jeg var dårligst i nesten alt. Men jeg skjøt allikevel relativt hardt, fordi jeg har god teknikk og ganske senesterk. Men i ettertid så har jeg trent veldig mye styrke og hatt mye tid til overkroppen, gjennom at jeg har hatt en del skader i beina. Så jeg vil si at det er viktig. Men husk at det er et supplement til å bli god i håndball. Du blir ikke god i håndball fordi du har god til å løfte styrke. Det er en del av det. Fred? Ikke noe mer spørsmål? Jeg kan også si det at når jeg kom til Spania, så var det veldig mange som reagerte på at jeg hadde så hardt skudd. Fordi i Spania så spiller vi en helt annen type håndball. Som jeg snakket om, det må stå tett på forsvaret og komme tett på forsvaret. Alle klarer å skyte hardt med løpefart her, tre steg og kline til. Derfor vil jeg at de skal trene på dårlig fart, kort tid, hurtig avvikling. For det vil alltid være mye lettere å skyte bra med tilløp og alt det her, når det er dritkort for å skyte uten tilløp og med press. Da kan dere bare følge med på norsk håndball, der har vi masse å lære. Så vi så det norske landslaget mot Frankrike, så kommenterte jeg den andre kampen, så jeg førte statistikk, eller analyserte den første. Frankrike spiller 3-2-1. Norge skyter 24 ganger med føttene utenfor 9-meteren. Norge spiller en relativt flat 6-0. For å være litt hyggelig mot franskmennene, så har de jo noen brukbare skyttere. I Karabati, Chacambré og de her. Hvor mange skudd de avvikler utenfor 9-meteren? 9. Vi spiller mot 3-2-1. De spiller mot flat 6-0. Der er vi for dårlig, så Robert skal få mest mulig gode spillere til å jobbe med. Ikke bare tenk skyttere. Har dere en som er 2 meter og kan skyte, så tenk at han skal bli komplett håndballspiller. Dette er dritbra. Problemet er bare at internasjonal håndball i dag, så er det ingen som stopper der. De kommer ut og så tar de det. Så det å kunne avvikle skuddet i en bevegelse, eller komme på kant og så skyte med kroppskontakt, det blir viktigere og viktigere. Du har ikke rød løper. Du har aldri rød løper. Så tren spillere deres i det. Ikke tren de å ha det hyggelig. Da mener jeg hyggelig at du får bare løpe stille og rolig inn og skyte. Tren de å utfordre seg selv. Og der er det liksom ikke noen grenser. Det er ikke noe sånn, nei, men det skjer jo ikke i kamp. Nei, hvis du er dritgod på det, så kommer du til å være god på det som skjer i kamp også. Sånn har jeg alltid tenkt. Mange av de skuddene som jeg har trent på, trodde jo aldri jeg at jeg skulle skyte i kamp heller, men det har jeg gjort. Skutt på mange forskjellige måter. Jeg skyter på mange forskjellige måter, fordi jeg alltid har vært misfornøyd med å gjøre det samme om igjen og om igjen. Så jeg skyter på alle mulige måter som jeg har sett hos andre. Så jeg har lært av dem.
Flere spørsmål? Ja, spørsmål. Jeg spør, siden han har vært målvakt, hvor mye jeg ser på keeperen. Når du spiller som bakspiller, og ballen går og det trykk, og du har den i ansiktet, det veldig vanskelig å se på keeperen noen gang. Så veldig mange av skuddene som går rundt det sted, de er innøvd. Derfor skal du trene med huet, for at du slipper å tenke så mye når du spiller. Noen keepere, sånn som Ole som jobber veldig mye med video, når jeg skulle spille finale mot Kasper Witt i 2010, så har jeg spilt med Kasper både i Ademar og i Portland. Det er en av de få gangene jeg har sittet i, semifinale mot Kasper Witt. Det er en av de få gangene jeg satt og så veldig mye video av en keeper. Fordi jeg vet at Kasper, han lukker øynene. Nei, han lukker ikke øynene, men han isolerer tanken sin på hvor det ser ut som skuddet kommer. Fordi han vet så godt hvor det egentlig kommer. Så jeg vet at han vet. Så det er eneste gang jeg har jobbet veldig mye med video. Men ellers så jobber jeg selvfølgelig når jeg spiller. Og jeg prøver å følge mest mulig med på det. Men noen ganger kan det være vanskelig å se målvakta. Ja, men mange ganger du kommer i skottposisjon, så er det mer tankende på forsvarsspillene, ikke tittet på spillet på keeper. Ja, det er riktig som han sier, at når jeg kommer i skuddposisjon, og det skal avvikles så fort som mulig, så har jeg fokus på forsvaret. Kanskje om jeg kan spille streken, alt det der, det er ikke så lett å se keeperen. Så det som er viktig da, som jeg tenker på i hvert fall, jeg vet at jeg har et favoritt i hjørnet. Alle keepere som jeg kjenner vet at jeg har et favoritt i hjørnet. Det vil si at jeg skyter veldig mye nede til høyre bein til Ole. Men det har jeg på oppfordring av Karl-Erik Bøhn, som jeg hadde i Drammen, utnyttet veldig. Så har jeg tenkt over at han vet at jeg vet. Og så har jeg begynt å bytte litt. Noen ganger så skyter jeg bare der, fordi jeg vet at Kasper Witt også har lyst til å gå der. Så har Kasper en evne til å utvikle det veldig. Han vet at når det er litt mer over den veien, så kommer det kanskje der allikevel, og så har han en masse sånne ting. Han har for eksempel med straffeskudd, så ser han på humøret mitt, fortalte han meg. Hvis jeg var sint, så skjøtte jeg litt høyt oppe der. Og hvis jeg var litt sånn leken på dagen, så kom trikken. Og hvis jeg bare hadde sånn passe, så var det mellomhøyde her. Så det er klart at han ga meg litt informasjon, og det har jeg jobbet mye med. Men for meg har det ofte vært bra å holde hodet tomt, og bare spille. Så har jeg trent nok, det er jeg 100% sikker på at det kommer til å gå bra. Siste spørsmål.